Hallo alle sammen, vi er Markus og Martinus, yeah. Og du ser på Expressen TV. Den 11. februar så skal vi ha konsert i Globen i Stockholm. Det kommer til å bli helt sykt, vi gleder oss helt utrolig mye. Det er helt utrolig. Ja. 27. august klokka 12 så slipper vi billettene, og vi gleder oss utrolig mye. Vi skal gi alt, håper at dere har lyst til å komme på showet. Yes. Vi ses, det blir kult.